Hei på deg, og velkommen til en kort oppsummeringsvideo for IKT PedMook i slutten av uke 7. Og nå jobber nok de fleste med sammensatte tekster. Yep. Det er sammensatte tekstereksamen, og den skal leveres om 2 uker, altså fredag 3. mars klokka 14.00. Og den tidsfristen der, den er absolutt, så vær i god tid ute før det med å levere din eksamensoppgave i Canvas. Klokken 14 valgte vi for at helpdesken fortfarande er öppen vid den tiden. Så ifall du har tekniske problem, ring gjerne dit. Yes, og da vil vi hjelpe deg i innleveringsprosessen, eventuelt gi deg en kort utsettelse hvis det skyldes tekniske problemer. Men utgangspunktet, jo vær tidligere ute, så får du sannsynligvis ikke tekniske problemer. Så skal vi snakke litt om pensum. Etter god erfaring og tilbakemelding fra modul 2, så har vi også nå valgt å lage alternativ pensum til modul 3 sammensatte tekster. Og hvis man går inn på den andre siden under sammensatte tekster, så finner du den siden du ser på skjermen nå. Her kan du nå få pensum som e-bok, lydbok og pdf, akkurat på samme måte som vi hadde til modul 2. Det du ser her er videoene som følger med hvordan du gjorde det i modul 2, men følg bare framgangsmåten og følg de riktige linkene som står på denne siden, så fungerer det på akkurat samme måten. Då är det också så att inleveringsmappen för utkastet för sammansatta texter, den är stängt nu. Vilket innebär att har inte du levererat ett utkast än, så kan du tyvärr inte få någon vägledning. Men det betyder inte att du inte får leverera examen. Ja, du är fortsatt kvar i kursen, du kan leverera examen dessvärre utan vägledning. Så det är upp till dig nu. Yes, du får fremdeles levere eksamen, men du mistet da muligheten til å få en liten veiledning på oppgaven din. Så er det en god del som har spurt oss om hvilket program er det vi skal bruke til å gjøre eksamensoppgaven. Og det har vi jo i stor grad latt være opp til deg og som en del av selve eksamensoppgaven, og velge riktig dertil egnet verktøy. Jeg tenkte det gjelder refleksjonsvideoen framfor alt. Ja, men det gjelder også videoene som man lager eventuelt i den sammensatte teksten. Og det vi skal gjøre litt oppmerksom på, det er at programvaren Camtasia Studio, som vi anbefaler, den har fått en oppdatering nå, og i gratisversjonen så kommer det et vannmerke oppe på den. Ja. Og i og med at kvalitet på video er en av vurderingskriteriene, så er det kanskje ikke så lurt å bruke denne gratisversjonen av Camtasia Studio, selv om det er et veldig godt program. Det er det programmet vi har laget denne videoen her i, for eksempel. Så prøv å styre unna gratisversjonen av Camtasia Studio på grunn av at du får et vannmerke. Erfaringsmessig så er vel den beste gratisprogrammeren på markedet akkurat nå er vel Screencast-O-Matic eller Office Mix, tror vi. Men overraske oss gjerne med en annen programvare, det er superbra altså. Ja, vi tar gjerne mot tips. Så et siste tips fra oss til dere før dere skal levere eksamen. Det absolutt viktigste nå, det er å se på vurderingskriteriene nå når du lager oppgaven. Det er det sensorene titter på og vurderer oppgaven din etter. Så prøv å hele tiden titt på vurderingskriteriene mens du lager oppgaven, og ikke minst når du kommer til dette med å lage refleksjonsvideoen. Og et annet godt tips, det er at del gjerne opp refleksjonsvideoen din i flere klipp. Bruk gjerne illustrasjoner i filmene. Jeg vil ikke anbefale å sitte og snakke opp til 10 minutter i en strekk til et webkamera. Prøv å dele opp, da får du ofte sagt mer av de viktige tingene du ønsker å få fram. Pause, eventuelt reflekter, og så start opp videoen igjen, er et annet alternativ. Ja, og kanskje even vise de delene av ditt arbeid som du just da prater om. Altså ta en printscreen eller gå inn og vise ditt arbeid på skjerm medans du prater om det. Og vise det her var det jeg tenkte når jeg gjorde exakt det her. Da er det jo sånn at fristen for å levere, den er ikke før 3. mars.
Men vi over 200 studenter på dette studiet, og vi bare et par sensorer. Så en liten bønn fra oss til dere, det at i øyeblikket dere ferdig med eksamensoppgaven og har levert den i Canvas, så ønsker vi at dere går inn på denne adressen, og så går dere inn, da kommer dere opp på denne siden i et Google Excel eller en Google regneark. Og det vi ønsker, det at hvis du ferdig med eksamensoppgaven din, så ønsker vi at du går inn, klikker på navnet ditt, og så går du og så velger du gul farge. Og det, ved det så markerer du at du ferdig med å levere eksamen. Og da går sensor inn og begynner å rette eksamen din, selv om fristen ikke har gått ut. Det fordi at vi skal klare å komme gjennom alle disse eksamensoppgavene. Vi har jo 3 uker fra fristen går ut til vi skal være ferdig rette, så vi ønsker veldig gjerne å tjuvstarte litt på rettebunken. Det jo faktisk noen som redan har levert, så även om du redan har levert, gå gjerne inn her og markerer at du har levert og at vi kan gå inn og rette. Ja, da gjenstår det bare for oss. Ja, at si lykke til! Lykke til med eksamensbesvarelsen. Husk, fredag 3. mars kl. 14:00, da må det være levert.